vi er sanitetssoldater fra Garden, og vi skal gi dere 5 tips for hvordan dere kan bekjempe sommervarmen. I felt er det veldig viktig å drikke vann. Mange glemmer det her. En fin huskeregel er å drikke en slurk hver 10. minutt. Bruk solkrem i felt. Man blir veldig mye fortere brent enn det man tror. Og husk, kammekrem fungerer også som solkrem. Et litt mer avansert tips er kjølende områder der det går store blodårer, slik som ankler og håndledd. Dette vil gi en kjølende effekt på hele kroppen. Beskytt øya med solbriller eller hodeplagg. I felt så svetter man en del, og da følger det også med en del salter. Dette kan være lurt å fylle på i form av saltmat. Da unngår du blant annet hodepine og slapphet. Da håper jeg at dere har fått noen nyttige tips. Og dere nå er bedre rustet mot sommervarmen i felt.